Hei, jeg heter Nora Helligsen og daglig leder i Barents Outdoor. Det beste vi kan gjøre for planeten er å redusere forbruket vårt og få mer ut av det utstyret vi allerede har. Men vi vet av erfaring at bruken av telt kan endre seg over tid. Det teltet du kjøpte for 2 år siden passer kanskje ikke det behovet du har i dag. Derfor har vi i Barents etablert en egen panteordning der vi tar imot brukte telt av god kvalitet i innbytte når du kjøper et nytt av oss. Prosessen er enkel. På barentsoutdoor.no gir du oss informasjon om teltet du vil bytte inn. Basert på det får du et tilbud fra oss som gir deg rabatt på ditt neste Barents-produkt. Mer info og betingelser finner du på barentsoutdoor.no. Og husk at den første reparasjonen på produkter fra Barents er alltid gratis. Hei, og velkommen til podcasten Uteliv. Mitt navn Randulf Valle. Dagens episode tar vi opp på Frammuseet på Bygdøy i kaféen. Det en barnehage litt borte her, så hvis vi hører dem etter hvert, så vet dere hva lyden kommer fra. Men det passer egentlig ganske godt å være på Frammuseet, for dagens gjest er vel blant dem som har tilbrakt mest tid med å drive rundt i farkoster på Polhavet siden framferden. Ble kåret til årets eventyrer i 2015, men følte seg i hvert fall ikke da helt hjemme i begrepet eventyrer. Hjertelig velkommen til Audun Tholsen. Takk, takk. Det er hyggelig. Er du mer hjemme i eventyrkarakteristikken nå, eller føler du fortsatt ikke at det helt er deg? Nei, jeg sa vel en gang at, det jeg ser som en eventyr er en som, som lever av å fortelle eventyr. Mm. Og det, ja, jeg vil ikke påstå at jeg har ja, fortalt noe mer eventyr siden sist da. Nei, du, hvis man har en sånn på en måte brøk med opplevelser delt på eksponeringsbehov, da kommer du ut helt, helt i toppen, tror jeg. Ja, ok. Det var ikke så veldig lett å gjøre research til denne her episoden. Men du er nettopp hjemme fra Antarktis. Ja, det stemmer. Mm, jeg begynner jo alltid episoden med å spørre om gjesten har hatt en fin tur eller naturopplevelse i det siste, så da må vel svaret være ja. Ja, nei, det er fint, fint i Antarktis. Jeg hadde egentlig 2 turer i Antarktis i år. Jeg hadde en tur på en forskningsstasjon som heter Troll, der Norsk Polarinstitutt holder til. Og så etter det så var jeg på en isbryter og jobbet som guide. Mm. Hva du gjør på Trollstasjon? Ja, der jobber jeg med... Ja, hovedarbeidsoppgaven min er å jobbe med sikkerhet eller bredsikkerhet. Mm. Men det, er jo ikke, det tar jo ikke all tida, så da jobber jeg med litt forskjellig. Ja. Er det sånn alle må hjelpe til med alt? Ja, det er jo gjerne det. Han har sitt ansvarsområde, og så har man tid til over, så hjelper man til med andre ting, transport eller hva det skal være. Ja, hvor mange er det nede der? På sommeren så er det cirka 40, ja, pluss minus, ja. Og når den sørlige sommeren er over, så er det 6 som sitter igjen da og skal passe på stasjonen. Ja, har du vært med blant dem som har overvintret? Nei, det har jeg ikke. Så, når jeg har overvintret noen sted, så har det vært i nord. Ja. Men jeg tenker jo sånn, når vi først er på Frammuseet, altså, hva er ditt forhold til Fram og Framferden? Nei, som ung så leste man jo mye polarlitteratur, og har alltid vært fascinert av Nansen og Amundsen. Mm-hmm. Ja. Så det har alltid vært en sånn dragning mot å reise på tur når man var tenåring, og var jo med på tur som ung. Hva slags turer da?
Nei, da var det alt fra, eller mye fisketurer egentlig da, og, på sommeren. Og så var vi på skiturer og gikk i Rondane og, og Dovrefjell da på vinteren. Mm. Du kommer fra Lillehammer? Stemmer. Mm-hmm. Ok, men så blir det jo Svalbard som blir først en kjærlighet og så et bosted, det riktig oppsummert? Ja, kan man sikkert godt si det, at man fikk anledning til å reise opp til Svalbard og besøke noen venner som jobbet der i det var vel et årtusenskiftet. Mm. Og det, da synes jeg det var en fantastisk plass. Var på ski på alle toppene rundt Longyearbyen. Og tenkte at hit, hvis jeg får anledning til å bo her, så tror jeg det kan bli bra. Mm. Og da ble det slik i 2005 da, at jeg fikk anledning til å være med og jobbe. Ja, men når du sier fikk anledning, var det noe du begynte å jobbe bevisst mot? Da, ja, jeg hadde søkt noen jobber, men det var ikke så lett å få sånn sesongjobb der oppe. Men så var det hun jeg var sammen med, hun fikk fast jobb der, og da ble jeg med på lasset på en måte. Mm. En fast inntekt som anker, og da kan en være freelancer i tillegg. Ja, det var vel sånn det var. Mm. Ja, hva slags jobber var du hadde der da? Nei, da var det jobbet litt i sportsbutikk, og så var det å freelance rundt på de her turselskapene. Da. Mm. Så da var det snøskutterguiding eller hundekjøring eller... Men hva var det som greip deg sånn med Svalbard da? Sånn allerede på første tur så finner du at hit vil jeg flytte? Nei, når du kommer til Svalbard i, det var vel i påsketider, og ja, du har midnatt sol da, og ja, og egentlig fantastisk natur, så ja, det var bare veldig flott. Mm. Det første som skjedde når jeg kom opp, det var... Hvis jeg husker rett, så ble vi hentet i snøskutter på flyplassen. Det er jo ikke vanlig. Det er i hvert fall ikke vanlig nå lenger. Mm. Men så kjørte vi mer eller mindre rett ut til andre siden av fjorden der. Og gikk på noe som heter Hjortfjellet. Og i det vi går opp, så går liksom sola ned, eller det blir skygge i fjellsiden vi går opp da. Og så kommer det opp på toppen, og så står sola opp da, og det er bare helt, helt rått, og det er midt på natta, ikke sant? Det er midnatt, så det var flott. Ja, jeg har bare vært på Svalbard det en gang, det var en skitur i juni, og jeg husker på en måte, jeg bodde jo helt langt nord i Finnmark på det tidspunktet, og trodde jeg på en måte visste noe om hva midnattsol var. Men du fikk jo ikke engang det der varme kveldslyset om natta, sola sto så høyt at det var full dag. Ja, det stemmer det. Og jeg la merke til at alle soveromsvinduene i Longyearbyen hadde aluminiumsfolie på. Ja, stemmer. Man bruker oppvaskmiddel og aluminiumsfolie for å dekke til... Veldig lurt det med oppvaskmiddelet. Mye enklere å fjerne det igjen. Ja, ja. men hvordan var det da når du kom opp dit, ikke sant? Og har bosatt deg der, men så kom jo polarnatt. Da, og så vidt jeg har forstått, så det at man bor i Finnmark og tror man vet hva mørketid er, det er ikke det samme som det man har på Svalbard. Nei, det er helt, helt riktig. For å oppleve virkelig mørketid, så må du jo sikkert opp på breddegrader til Longyearbyen. Ja. Mm. Hvor du, i hvert fall hvis du har dårlig horisont mot sør, så kjennes det ut som det er like mørkt på natta som midt på dagen, egentlig. Ja, hvordan påvirker det deg? Nei, de første vinterne så synes jeg det var helt det var litt eksotisk og spennende. Og så blir man jo mer vant til det, og så blir det kanskje mer tungt etter hvert, synes jeg. At, ikke, ja, man, ja, så nå så trenger jeg jo ikke være der i midt på vinteren hvis jeg ikke må da. Mm. Nei, du merker på en måte at altså kroppen er jo egentlig satt opp for å ha en sånn veksling mellom lys og mørkt. Ja. Men når det er sagt, så tror jeg nesten er mer sliten på slutten av sommeren eller hvis den går gjennom en mørketid. Da. Mm. Altså, man ser nesten mer frem til at det skal bli mørkt når man har gått 4 måneder på sommeren uten å... Ja, den husker jeg fra Finnmark også, altså, ja. Så spesielt hvis du, altså en ting er jo når du kan ha aluminiumsfolie på soveromsvinduet, men hvis du er ute i telt, ja.
Så jo i finværsperioder det at det ubehagelig varmt og alt for lyst. Ja, sant. Mm. Men etter hvert også, altså, du drar jo på lengre turer på Svalbard også etter hvert, sånn på ski? Ja, jeg gjorde vel egentlig ikke det. Men Grønland, stemmer det? Stemmer. Mm. Men det var... Ja, det var egentlig i etterkant av den her Tara-ekspedisjonen at jeg hadde en kamerat som heter Timo som han var vel, jeg hadde egentlig lagt frem med det her planen om å bli kommet til Nordpolen eller gå lange skiturer og sånn og hadde vel egentlig blitt litt sånn mer bedagelig anlagt. Mm. Men så var det Vi kan jo ta Tara-ekspedisjonen, ja. Hvis det liksom litt der det startet. Første gangen du driver over Polhavet, tenk på å bare kunne si altså at man må sortere de gangene man har drivet over Polhavet. Det, for det det som på en måte den første store turen i 2007? Ja, du kan gjerne si det. Det tror jeg. Før det så har det kanskje ikke vært noe mer enn ukesturer. Mhm. Så det var litt morsomt. Det var en venninne av meg som hadde vært i kontakt med Liv Arnesen. Mm. Som da Liv Arnesen hadde jobbet med de folka som i forbindelse med hennes Nordpol-tur, så drev de folka som styret med Tara. De hadde vært med å starte den Barneo-stasjonen. Altså det en drivstasjon som... opererer hver april midt i Polhavet, hvor man da har anledning til å fly inn. Og mange av de som har da gått til Nordpolen har brukt da Barneo-basen som en del av sin logistikk. Mm, for den ligger omtrent 1 grad unna Nordpolen? Ja, ja. Mm. Mer eller mindre. Så driver den over Polhavet, og når sesongen er over, så er den på vei mot Framstredet. Mm. Så Liv Arnesen da, hun sendte ut en e-post og så lurte på om det var noen som var interessert å være med som isbjørnvakt og guide da, med de her franskmennene. Ja, for da tar av dem, det var en stor seilbåt rett og slett som skulle drive over Polhavet. Ja, stemmer. Så den Tara var... og er en båt som var bygd for å fryse inn i Polhavet og kunne da drive med strømmen over Polhavet. På samme måte som Nansen bygde fram, så er det egentlig en aluminiumskopi av i hvert fall funksjonalitetene til fram. Da. Mm. Hvor mange var det som skulle være med der? Så ombord på Tara er det cirka plass til 10 stykker. Ja. Ja. Og det her var en forskningsekspedisjon, ikke sant? Det stemmer. Mm. Så jeg måtte bare hive meg rundt og prøvde å kontakte dem, og var og pratet med en kar som het Roman Trobel i Tromsø, og var skikkelig gira. Men det var veldig kort tid da, og jeg måtte ordne meg visum til Russland og sånne ting, og styret på, og alt virket positivt, men så ble det meningen at de kanskje ikke trengte en allikevel, og tok da en isbjørnvakt fra Russland den første vinteren. Da. Mm. Jeg ble jo litt irritert, for det var jo mye styr rundt det her, og sånne ting, men jeg tenkte, ja, det får noe bli sånn, men så hadde det sånn at jeg jobbet for et firma som heter Basecamp. Mm. På Svalbard. Og de hadde en stasjon i Pyreneene som det var under utvikling, så jeg ble sendt ned dit da, for å hjelpe til litt med det. Og på vei hjem så tenkte jeg at da får jeg stoppe i Paris og prate med han som eide båtene. Mm. Og da gjorde jeg det. Og da viser det at den andre vinteren, så, eller fra den våren der, så trengte de flere folk da. Så da ble jeg med på den turen og ble flytt inn da, til Tara. De hadde jo en sånn drivstasjon der, da, som de fløy inn forskere
og opererte litt på samme måte som barna gjør. Ja, så da i slutten av april så havna jeg da ute. Hvordan er det å komme inn i en sånn gruppe som på en måte har satt seg gjennom med en vinter? Ja, nei, det tenkte jeg ikke så mye over. Det var jo flere andre som ble byttet ut. Det var egentlig av de 8 eller 9 originale, så var det bare 2 igjen. Så, så det var egentlig stor utbygging. Det var ekspedisjonslederen og kaptein på skipet. Ellers så var resten av mannskapet nytt fra sammen med meg da. Ja, ok. Ja. Man kan jo på en måte forstå at nå i dag så er det kanskje litt vanskelig å finne dem som har lyst til å bruke mange år på rad oppe der. Ja, det er sant. Mm. Så, ja. Men da traff du Timo der da? Så da var Timo der. Han var ung og ivrig student. Og ja, han var ivrig. Han hadde akkurat fått en sønn. Og den, han, sønnen var kalt Dan Hansen. Okay. Så han har lest noe polarlitteratur, han også. Ja, jeg hørte en eller annen sånn, han som på en eller annen sånn kommersiell radiokanal som har sånn at han en gang om dagen hisser seg opp over noen som må skjerpe seg. Ja. Og det var noe blant annet fotballsupporterne som kalte datteren sin for Ynva, sånn Liverpool-supportere. Hvor var mor? Jeg tenker litt sånn her også. Hvor var mor? Ja, sant. Men det er jo i Nansens ånd da, få barn og reise for å drive over Polhavet. Ja, sant. Men Nansen ble vel temmelig melankolsk av det opplegget der. Han satt vel stort sett på lugaren sin og drømte om kona. Jo, det har vel... han hadde vel... Det er jo litt ut en bok om brevene han som skrev i den perioden der. Ja. Ja. Hvordan var det med Timo da? Nei, han hadde jo litt mer kommunikasjon enn det Nansen hadde på den tiden der da. Det var jo litt mer forutsett, så jeg tror det gikk egentlig ganske greit. Mm. Hva var dine oppgaver da? Hvordan var dagene når du bor der? Nei, i kontrakten min så sto det at jeg var, der sto det multipurpose Iceman, «And Norwegian spokesman», stod det. Ja. Så det var å være ute på isen og hjelpe til med å ta prøver, passe på ja, det med isbjørnsikkerhet, våpen, sånne ting. Og så, ja, når det var henvendelse fra norsk presse, så prøvde jeg å hjelpe til så godt jeg kunne. Mm. Hvor lenge var du der? Da ble det, vi var tilbake i Longyearbyen, til Polarjassen, husker jeg. Det var veldig bra fest i Longyearbyen. Så det må ha vært i slutten av januar, begynnelsen av februar. Mm. Men sånn som du og Timo, det er jo virkelig sånn, en setting hvor man blir ordentlig kjent med hverandre. Ja, definitivt. Vi satt, han drev med en sånn tetherballoon, en ballong som er festet i en snor, som han sender opp og ned, og så tar målinger av den lavere atmosfæren. Han kan sende opp til 2 kilometer 2 kilometer opp i lufta. Så vi satt mange timer i teltet da, og sendte den ballongen opp og ned og fikk egentlig ganske bra forhold. Ja. Mm. Ja, og du forstår jo på en måte, altså, jeg går ut fra at det er en viss siling før du kommer på en sånn tur, men samtidig det er jo vanskelig å vite. Altså hvis du har en sånn iboende kranglefant, så kan det jo bli ganske slitsom å være sammen med når du er så få over så lang tid. Det tror jeg du har rett i. Men det var forbausende lite konflikter egentlig. Det var litt rann. Jeg tror den første vinteren så tror jeg det hadde vært mer og litt mindre trivelig ombord. Da var det bare mannfolk, mens det var ja, siste sommeren, eller den sommeren jeg var med, så var det to damer, og siste høsten var det faktisk 3. Så da var vi, det tror jeg balanserte ut litt, og gjorde at det var mye bedre stemning ombord. Mm. Men ja, generelt så synes jeg det gikk veldig bra. Det var mye unge folk da. Det var...
De fleste var vel rundt 30. Ja, og så hjelper det vel, altså det virker som dere har et ganske sånn tett vitenskapelig program, altså man sysselsatt. Da. Det alltid nok å gjøre på sånne plasser som det der. Mm. Og det vel en nøkkel. Ja. Ja, nei, det tror jeg at det viktig. Vi hadde jo en sånn aktivitetsjul, da, så man hadde liksom noen dager med forskjellige tjenester og sånne ting, og så hadde man sine arbeidsoppgaver der også. Så man, ja, man var på jobb fra 8 om morgenen til 5-6 om kvelden der også. Mm. Var det første gangen du var ute på Polhavet? Det var nok første gang jeg var i, ja. Mm. Hvordan var liksom følelsen når du landet ute der? Nei, det var, det er jo svært, ikke sant? Da fløy vi og propellfly ut i 4-5 timer nord for Longyearbyen og ser utover isen og du sitter med øya på stikkholdt på å si og følger med. Og så lander man jo på en sånn skiway, altså man lander på ski. Mm-hmm. Og det som var litt moro, det var jo at de klarte ikke, for den der en, da landet vi, fløy vi en sånn DC-3 eller Basler, en ombygd DC-3, på å lande på ski, men den trenger en kilometer med landingsbane. Da. Men det var relativt langt unna, så da hadde vi en liten tvinotter opp på ski, da, så da ble vi tatt ombord i den, så fløy vi, og så landet vi en 500-600 meter fra Tara, bare på et lite flak, kan du si, utenfor. Ja. Og da var du på en måte fremme. Så det var bare turen i seg selv opp dit var ganske spennende. Ja, den tvinotteren, den trenger ikke mye plass for å komme seg ned. Neida. Men hva, altså, Polhavet, ikke sant? Altså, du har jo et element rundt deg som endrer seg hele tiden. Ja, det er det som jeg synes er mest fascinerende. Det liksom endrer seg med årstida. Mm. Når jeg kommer inn til første gangen, du tenker ikke over at du går på isen nesten. Du må liksom se til noen skrugar. Ok, her var det noen bevegelse i februar, kanskje. Eller for 2 måneder siden. Og ja, så de her som har vært gjennom vinteren, ikke sant? De gikk og var nervøse for at alt skulle begynne å røre på seg, og var liksom... Du skjønte jo ingenting, ikke sant? Det er jo stabilt, det er jo like trygt som å gå på landjorda. Og det er det jo for så vidt. Fordi prosessene er jo relativt sene, men så kommer det utover sommeren, og ting smelter, og isen blir tynnere, og det blir mye mer dynamikk, ikke sant? Og bare smeltinga ser du nesten forskjell fra dag til dag. Så får du det med isbevegelser, hvor skrugarne begynner å trekke seg til, og så plutselig har du en innsjø på noen kilometer utenfor der du bor, og dagen etter så er det bare skrudd i sammen, ikke sant? Så, ja, og så, ja, da, selv om vi er midt i Polhavet, så kommer det da noen fugler, ikke sant, og lander midt i de her sprekkene, og dyreliv, og, nei, så det er dynamikken som du har i polisen, det er ganske unikt, synes jeg. Mm. Når skjønte du første gang hva de var nervøse for, dem som hadde vært der lenge? Nei, det var kanskje når vi fikk montert det. De hadde en ganske stor vindmølle vi monterte. Da syntes det var ganske flott å kunne slippe å kjøre dieselgenerator så mye. Men han sto ikke oppe mer enn en uke eller noe før han gikk deisa i bakken og smelta ut da, egentlig. Så vi satt den jo opp på verste tida. Ja. Men det var kanskje ikke før på midt på sommeren at... man skjønte at man måtte alt, man må ikke sette ting på is som man ikke kan miste for å si sånn. Nei det kan gå fort. Det. Ja, i hvert fall over natta da, med store ting, så må man ha, ja. Har man døgnvakt på et sånt skip? Nå må jeg tenke, hadde vi det? Det tror jeg vi hadde faktisk, ja. Vi satt nattevakt, det stemmer. Ja, så må du liksom noen merke det hvis det er noe som plutselig begynner å skje? Ja, så er det ikke at man går ut eller noe, men man sitter inne og har våken om å gå en runde i båten eller skipet. Ja. Mm. Så man hadde da nattevakt hver tredje natt eller noe, hvor man hadde en halv natt eller noen timer hver, hvis jeg husker rett. Mm. Det er ganske sånn spesielt liv over tid, da. Ja, da. Men var det der du og Timo begynte å planlegge flere turer, da? Ja, Timo hadde planlagt den turen over Grønland i mange, mange år, han.
og ville være den første som gikk, første estlender som gikk alene over Grønland. Men det er jo ikke, det er jo lenge siden det har vært lov å gå alene over Grønland. Man skal alltid være to. Så han hadde ikke prøvd å få med seg noen da fra Estland og hadde ikke klart det. Nei. Og så begynte han å plage meg da, vet du. Og jeg tenkte, nei, men jeg skjønner at du vil gå over Grønland, men jeg skal, han skulle ut i, på høsten da, i september og oktober. Mens jeg kom til å antagelig så vært til april, trodde vi i hvert fall, på den tida. Og jeg sa at jeg kommer ikke til å være i form til å gå på ski og sånn etter å ha vært her et år. Så vi må bare lette etter noen andre. Men han masse om sendte mail gjennom vinteren, og han skulle ordne det her og ordne med utstyr, og det var ikke en måte på. Så til slutt, så ja, jeg har vel ikke så mye han har drivet, men når jeg kommer tilbake, så da sa jeg, hva var greit, jeg kan bli med. Så da endte vi med å flytte til Østgrønland og gå en vanlig ruta over til Kangerlussak. Hva slags forventninger hadde du til det? Nei, jeg visste jo at jeg var flink til å gå på ski, og at, at det skulle gå greit, men jeg hadde egentlig ikke satt meg veldig mye inn i det. Altså. Det er jo litt sånn spesielt å på en måte bli en del av en annen persons drøm. Ja, det kan godt det. Når vi kom til andre siden og begynte å se nunnetakene, så var det var tydelig at det var veldig viktig for Tim og den turen her. Det var mye følelser da. Mens jeg kjente ikke det på samme måte egentlig, men jeg synes det var fint å være ute. Og mange er jo redd for at det blir kjedelig å gå sånne turer. Å gå med masse podcaster og, og musikk på øret hele tiden for å ikke kjede seg. Jeg hadde ikke aldri hatt behov for det altså, når jeg går over Grønland. Du har liksom horisonten i... Horisonten langt der fremme, da, og så er det blått over og hvitt under, og bare å følge nyansen i snødekket, og alt det her er, ja, du går og tenker dine egne tanker, og tenker tilbake i tid og frem i tid, og ja, tenker på ekser og kommende kjærester og hva det skulle være, ikke sant? Så det, man fyller hodet med tanker, og jeg synes egentlig det var det fineste med å gå over Grønland, det var alt, den tiden man hadde til å tenke. Ja, det er jo bra at man liker det, for det blir jo en del av sorten, som du sier. Ja. Kom du veldig kjapt inn i den tankebobla, eller noe som kom sigende over tid? I start så er man alltid litt nervøs, og så er man redd for fallvinne fra breen, ikke sant? Og sånne ting, så i starten så er det å fokusere seg, komme seg opp, men når man etter en uke eller noe, så kommer man inn i sig, og ja, det blir liksom rutiner å slå opp telt, og ta ned telt, og komme seg ut. Så da, det tar nok, ja, da tenker man mindre på det hverdagslige, og så begynner man å tenke på andre ting når man kommer litt inn. Begynte dere allerede der å diskutere videre prosjekter? Nei, ikke i det hele tatt. For det er jo ofte på tur at nye turplaner dukker opp, da. Ja, nei, det er, jeg tror vi var mer opptatt av å prate om mat som man blir da, på sånne turer enn å tenke på nye turer. Ja. Jeg var i hvert fall ikke veldig opptatt av det. Jeg synes egentlig det var greit å være på tur. Og det som jeg synes var flott da, når du kommer ned fra en sånn grønlandstur, så er du jo i kjempeform. Så vi var på noe som heter Røros Challenge, som en kamerat av meg begynte å arrangere. Og jeg syklet med, var i team med en som ikke hadde gått over Grønland den morgen. Det var uka etterpå. Og jeg har aldri følt meg sånn, vi har jo vært på 2,5 tusen meters høyde, ikke sant? Tynn luft og vært i fysisk aktivitet hver dag. Så det var veldig moro å kjenne på det etterpå, egentlig, hvor god form man var i. Det var noe Røros Challenge, noe sånn multisportkonkurranse. Ja, det stemmer. Ja. Ja, nei, men det var vel, jeg husker da Liv Arnesen gikk til Sydpolen, at også hadde jeg ganske solid tid på birkebeineren litt senere den vinteren. Ja, ja, ja. Da, på topp av det med litt harde intervaller. Så, ja. så jeg liksom bakket han opp til midtfjellet, ikke så skremmende lenger. Nei.
Nei, det jo, og det, altså når du kom omtrent rett fra isen da, til Grønland, altså tok dere på en måte noe hensyn til det med rolig start, eller? Ja, så det sa vi jo at vi tok oss god tid. Jeg tror det her som de turoperatørene som tar med seg folk over der, de bruker vel et par 20 dager. Mhm. Mens vi hadde ikke noe egentlig målsetting om tidsbruk og sånn. Jeg tror vi hadde med mat for 35 dager eller noe. Mm. Så vi gikk rolig, veldig rolig i starten. Var den siste, tror jeg, som startet på våren det året. Mm. Så det var egentlig blitt ganske bløtt og vått. Og vi hadde en skikkelig regndag på vei opp. Og skia kladda, ikke sant? Så da slår vi bare opp teltet og ventet til værene var klarna. Så vi prøvde å ta det litt med ro og ikke gå på en knekt i starten, så vi endte med å bruke 27 dager, tror jeg. Ja, men det er noe av det første Nansen lærte, og bare på den roturen frem til startpunktet, når de kjempet seg gjennom hard vind mens inuitene lå på land og koste seg, og dagen etter, når de lå sånn helt utslått i fjæra, og det var fint vær og gode forhold, så kom det en bli inuitstamme padlende enkelt og greit forbi. Altså, kanskje det er lurt å sette inn kreftene når forholdene er bra, i stedet for å slite seg ut for litt grann framdrift når de er dårlige? Ja, helt klart. Så kan man jobbe med strømmen og med vinden, så er det jo mye bedre det enn å prøve å kjempe seg mot. Og med en skiføre, i stedet for å slite seg ut en dag på kladdeføre, så bare vente til det blir litt bedre. Og kaller det, Ja, nei, det er jo dem som går over Grønland på 12 og 14 dager, og jeg tenker hvis det er sånn, ja, med mindre du ser det som utfordringer, men når man først er på et sånt sted, så er det jo fint å kunne ta en kaffekopp og titte ut av teltdøra og ta inn over seg hvor man faktisk er også. Ja, sant. Mm. Hadde dere med kokekaffe? Nei. Det hadde vi ikke. Men ble det bålfyring når dere kom ned på andre siden da? Det husker jeg ikke. Timo skulle jo gå fra kyst til kyst. Det var liksom en greie for han. Mm. Så vi endte med å gå ut. Det er jo en vei på noen mil, en grusvei på noen mil på østsida der. Så vi endte med å gå ut den veien da. Så det kan godt være at vi fyrer noen bål når vi kom ned på. Ja, ned til Kanglusvak. Ja. Mm. Det kan hende, men det kan jeg ikke erindre det. Nei. Men det ble jo en ny tur på deg og Timo. Dere skrudde jo til skruen noen omdreininger for neste store prosjekt. Ja, det stemmer det. Mm. Altså, det var egentlig litt tilfellig det. For da jobbet vi, eller jeg hadde flyttet tilbake til Longebyen etter Tara. Mm. Og fikk jobb der i et firma som driver med logistikk. Mm. Og Timo fikk sommerjobb der oppe, men han var jo fortsatt student, skulle skrive doktorgrad, men er ikke veldig godt betalt i Estland, så han syntes det var greit å tjene noen ekstra penger i Norge, så han kom opp der og jobbet på sommeren. Og det firma som jeg jobber for da, Pole Position, de hjalp til da, å dreve med støttefunksjoner for den nevnte basen Borneo på Svalbard da, så hvert år så hadde vi mye å gjøre med i april, så var det veldig mye at vi hjalp til med ting som de trengte da for å drive basen sin på Polhavet. Mm. Så og så tror jeg det var vi satt og grillet utenfor den hytta vi bodde i, så satt vi og pratet litt da, og så tenkte vi, hvorfor ikke bare fly inn til barnet og gå ut et år? Og så tenkte jeg, ja, det. Og så fyrte vi av gårde en e-post til de her som driver basen. Og lurte på hvor mye det ville koste å få flytt inn utstyret vårt. Og da mente de at det kunne ordnes veldig rimelig. Fordi det går jo tomme fly opp dit på slutten av sesongen for å hente utstyret. Mm-hmm. Så det var egentlig masse kapasitet, ikke sant? Du måtte fly ut utstyret sitt, så da var det masse kapasitet opp. Så da fikk vi tilbud om å være med på den siste flighten opp der da. Den går når, cirka? Det er i sånn midten av april, sånn rundt 20. april var det der. 23. april, tror jeg. Det er ganske sent sånn, i forhold til dem som starter for å gå til Nordpolen, ja, så er det gjerne start i mars. Ja.
Og de starter gjerne sånn for at de skal komme fram i april, kan du si. Mm. Så at de kan fly ut. Og så de jo på en måte avhengig av å komme seg på ja. Isen. Ja. Og det jo egentlig lettere jo senere du starter, tror jeg, i sesongen. Men, men de må komme seg til barnet for å fly ut. Det ingen som lander på isen. Det har vært vanskelig i hvert fall for folk til å lande på isen etter april. Da begynner den å bli mjuk og uforutsigbar. Mm. Så det rett og slett hvor lenge kan du lande med fly på isen som styrende for sesongen? Ja. Jeg husker jo, jeg leste om den turen der på det tidspunktet og liksom tenkte, aha, for jeg hadde også studert liksom sånn, jeg har jo tenkt tanken på Nordpolen her også. Ja. Mm, uten at det liksom egentlig har materialisert seg så veldig konkret, men man har jo sett litt på ting, på hvordan driver isen her, og har jo liksom tenkt, altså, hvorfor har ingen gått fra Svalbard til Nordpolen? Ja, og så ser man jo, ok, det gode grunner til at folk ikke har gått fra Svalbard, for det veldig sterk sørgående isdrift. Ja. Og da tenkte jeg at det her jo genialt, altså hvorfor skal man gå til Nordpolen? Man kan jo like gjerne gå fra. Ja, ikke sant? Og så tror jeg da koblet det litt på noe sånn Nansen og Johansen knag. Definitivt, det var jo en del av historien. At Nansen hadde jo planer om å gå til Svalbard. Det var ikke noen grunn for han å gå til Fransosland. Det var jo veldig lite folk der. På Svalbard var det jo fortsatt ingen bosetninger på den tida, men det var noen folk der hver sommer, ikke sant? Så der hadde han en plass der han kan bli hentet. Mm. Men det vel, hvis ikke husker rett, så hører det til historien at han mistet både Johansen og Nansen, glemte å trekke klokka si. Mm. Så de traff jo ikke, de kunne vite hvor langt nord de var, men de visste ikke helt presist hvor langt øst eller vest de var. Så det var vel litt på lykke og fromme at de havnet da på Fransosland. Ja, det er rart å tenke på, altså, sånn at de vaset rundt oppe i Polhavet her, og de hadde, altså i dag med GPS så du på en måte vant til å på minuttet få vite eksakt hvor du men de drev liksom hvor lenge kan de klokkene her ha stått? Ja. Og så sånn prøve å beregne seg litt tilbake altså sånn, hva på en måte mulighetsrommet for hvor vi i øst-vestlig retning, og i tillegg så jo ikke området kartlagt ordentlig. Nei. Så du vet ikke hvor du og du vet heller ikke hva som i det området. Ja, nei, det er en helt annen tid og forhold de hadde den gangen. Ja, du var jo intervjuet etter denne turen, og du skrev at det, på en måte, at det følelsesmessig var overraskende utfordrende, den turen, ikke sant? Når du hadde dårlige forhold og dårlige dager, så kom det snikende, liksom, vi kommer oss ikke på land. Ja, nei, det var... Nå tror jeg da sikkert sammenlignet det med en Grønlandstur, hvor du egentlig ikke trenger å ta noen avgjørelse underveis. Mm. Du, ok, du kan si at nå begynner det å blåse mye, at nå slår vi opp teltet. Mm. Men det er helt ubetydelig hvor du slår opp teltet. Du trenger ikke ta forhold til, du trenger ikke tenke på, ja, det er liksom topografi eller noen ting. Mens da kanskje på Polhavet spesielt, så er det, ja, noen isflak er tjukkere enn andre, og du prøver å, og noen områder er mer bevegelse i isen enn andre, så du har ikke lyst til å slå opp teltet ditt overalt. Ja. Så det var en sånn stressfaktor. Så har du en liten stressfaktor med isbjørn. Når du har hatt en isbjørn gående etter deg halve dagen, så har du heller ikke lyst til å slå opp teltet. Nei. Men så kan du ikke gå for lenge da, eller? Så det er en stressfaktor. Men så er det også det med isforholdet for å komme seg i land, som kanskje var det verste da. Men dere valgte da å bruke kajaker som pulk? Ja, og det var vel egentlig... hvem var det som gjorde det først? Det var en som trakk en elvekajak etter seg, mener jeg har hørt. Ja, nei, det er Erik Philips kanskje, ja. Og så var det jo Børge og... Børge og Thomas gjorde det til Fransosland, ikke sant? Og så mener jeg at han Christian Lien Jensen og en til som krysset Grønland og skulle padle ut igjen på andre siden, okay. At de begynte med å trekke
legge kajaken på pulken, men det var så utrolig tråd og glid på pulken, så han fant ut at det ble lettere hvis de gjorde det omvendt. Ja, riktig. La kajaken i bunnen og pulken oppå. Ja, ja nei, så, så vi... Ja, så vi men det må jo være en stressfaktor da, altså du har en havkajak, du trekker etter deg først fra Borneo opp til Nordpolen, og så skal du trekke den hele veien ned igjen, og så vet du at liksom, ok, hvis den plutselig knekker, ja. da har du jo virkelig en case. Ja, nei, det var også litt sånn utstyrsmessig, ja. Du vil jo ikke ødelegge ski, ikke sant? Du er helt avhengig av å gå på ski. Så vi hadde jo en binding som røyk etter en uke, så det var tungt. Det med kajaken begynte vi å se, vi hadde kanskje lastet den litt feil, så den begynte å få en sånn faretruende bulk under. Og vi fikk også noen sprekker i det vi slipper kajaken ned fra skrukarer, så fikk vi også en sprekk frem i en av båtene, så vi tenkte at shit, det her er kanskje ikke så solid som vi trodde. Nei. Og begynte å se for oss hvordan vi skulle gjøre det der, dele kajaken i to og bruke den bare som pulk, eller hvordan får vi til det her hvis det er å krisemaksimere masse, ikke sant? Men vi fikser nå opp det vi har og blir bare litt mer forsiktig så, og laster kajakene litt om, så vi slipper å... Hva var kluet med lastingen? Ja, sånn isen her da, så er det masse kanter, og denne kajaken var veldig rett i forstanden, hvis jeg kan si det. At det var en veldig rett kant fremme, og den hang seg veldig opp, og vi var veldig lei av å gå og løfte på de kajakene, måtte snu, kanskje hver 50 meter og snu, og løfte på den for å få den over neste kant og sånne ting. Så da fant vi ut at da måtte vi bare baklasse så mye som mulig, så vi la alt det tunge baki, og da ble den jo veldig lett foran og kom over det meste. Men når du da skal dra den over en kant, ja. Så blir det veldig tungt å få den opp. Altså hvis du skal dra den over en rygg da, så blir det veldig tungt å få den siste delen over, og så blir det jo veldig mye spenn i kajaken når det er en veldig tung bak. Og da viser det seg at da fikk vi sånn en bulk midt under setet. Og det hadde vi også lyst til å unngå at den skulle knekke på midten. Så da måtte vi bare laste den tilbake til å prøve å få den i balanse igjen. Da. Og heller irritere oss over at vi måtte gå tilbake og løfte kajaken over og til. Det er jo sånn element når du gjør en sånn endring. Altså når du gjør ting annerledes enn de fleste har gjort det før. Ja. Altså ikke sant fra... Det er jo gift meg som jobber med sånne ting i industrien, med risikohåndtering, og der er jo liksom på en måte hovedlæresetningen. Altså alle endringer bærer i seg en risiko. Ja. Fordi du veldig sjelden klarer å se liksom hele spekteret av utfall det her kan gi. Da. Ja, ikke sant? Ja. Mm. Ja, det er kanskje sånn å prøve noe nytt, ja. Mm. Men... Når du sier, altså, ikke sant, dere startet det der oppe i april, flyene vil ikke lande der mer. Hvor langt sørover mot Svalbard må du da, før du kan ha noe håp om å bli redda, hvis det går virkelig gærent? Ja, nei, vi hadde jo gjort noen undersøkelser og pratet med en lokal redningstjeneste på Svalbard. Mm-hmm. Og spurt sånn uoffisielt, i hvert fall hva de pilotene mente var forsvarlige, og ja, de sa kanskje at de kunne strekke seg til 85 grader, da, så det er cirka 5 grader. Mm. Så vi måtte gå 500-600 kilometer nesten da, før vi kunne hoppe og få noe hjelp. Ja, og det er sånn, altså, sannsynligvis ville dere jo fått hjelp, men du ville både fått hjelp og blitt førstesidestoff i alle landets aviser, for det du antagelig måtte satt i gang et voldsomt apparat for å få det til. Ja, ikke sant? Så går det utover den lokale redningstjenesten her, så måtte man jo, ikke sant? Som du sa, det finnes jo teknologi for å etterfylle helikopter i luft da, fra flymaskiner og sånt, ikke sant? Hvis man prater med militæret. Russisk isbryter. Ja. Noe sånt. Ja. Men det blir liksom et huslån da, for å bli hentet der oppe. Ja, man klarte jo å hente ut, det var jo en amerikansk kvinnelig lege som diagnostiserte seg selv med brystkreft på Sydpolbasen om vinteren. Ja. Og de klarte jo å hente henne. Men, ja. Men det er jo en risiko med, eller en operasjon med ganske grei risiko. Det var Ken Borick Air som opererer i Nord-Kanada, som liksom var det eneste som kunne ta den jobben. Ja, ja. Jeg hørte om den historien. Så, men det må jo ha vært et stressmoment det også da? Definitivt at her må man være forsiktig. Man skal ikke
man skal ikke gå på noen skader her heller, så vi tok det jo veldig rolig i første perioden. Ikke bare fordi pulken var tung, men vi tenkte at hvis vi da får belastningsskader, eller, ja, jo mer sliten man jo lettere er det å skade seg, så vi prøvde å ta det litt rolig i starten der også. Mm. Men så har du jo fordelen at det lange, lyse dager og ikke så bitende kaldt som i starten av mars da. Ja, definitivt. Når vi starter så det kanskje 25 kuldegrader. Ja, jeg tror kanskje kalles det i morgen var 25 kuldegrader, ja. Så, og så blir det fort veldig mye varmere når det kommer litt lenger sør, og sola forstår litt høyere på himmelen, så blir det nesten for fort varmt. Vi var jo redde for at det skulle bli for vått, ikke sant? Så, ja, for sånn, da dere planla, altså hvor langt så dere for dere at dere skulle gå på ski, og når skulle man begynne å padle? Ja, ikke sant? Vi var jo ikke rigget for å overnatte på kajakene, så vi tenkte at det her vi kan ikke forlate isen med mindre vi har klarer å padle på et døgn, da, kan du si. Mm. Eller kanskje i overkant av et døgn. Så en 50-60 kilometer kanskje, var vi så som absolutt maks av hva vi hadde lyst til å padle åpent vann. Mm. Da det ikke alltid åpent vann, og man kan sikkert finne noe isflakk imellom for å hvile litt på, men det har jo også litt med hvordan bølgene bygges opp og sånne ting, at man må jo ha gode værmeldinger for å gå ut av isen. Ja, jeg tenker på det også. Jeg går ut fra at dere hadde kontakt med værmelding, for du jo fryktelig sårbar akkurat i den perioden hvor du forlater isen og skal ferdes på sjø. Ja, definitivt. Mm. Og det som var litt morsomt da, med det året vi gikk, så var jo det året som det faktisk var minst is i Polhavet 2012. Og når vi så på, vi satt og så på det her og hadde pakket alt og liksom var klart å reise, og så på satellittbilder og sånn før vi dro, så var det jo nesten 2 breddegrader, altså 200 kilometer med åpent vann mellom den nordligste øya og iskanten. Mm. Så vi hadde egentlig bare sagt, nei, det her får vi ikke gjort i år. Det får vi ta igjen til neste år. Mm. Så satt vi også, men så ble jo Timo sittende og se på satellittbilder, historiske satellittbilder bakover. Og så viser det seg da at når på slutten av... Så det må ha vært i begynnelsen av april her. Så, men i slutten av vinteren så driver alltid isen mot Svalbard. Så selv om det er ganske åpent nord for Svalbard i februar, mars, april, så kan det lukke seg, eller som regel lukker det seg slutten av året. Så vi startet egentlig på den hypotesen at det her kommer til å skje i år også. Så, ellers så hadde vi ikke klart å komme oss i land. Da hadde vi nok måtte... få hjelp utenifra, enten via båt eller noen andre. Men det er kanskje sikkert litt spennende å høre oppdateringene fra de som følger med på iskarta nå, da, om teorien materialiserer seg i år også. Definitivt. Mm. Og det som også bekrefter den teorien om at det lukker seg alltid, det er at stort sett så har jo ikke cruiseskip og sånn kunne gå rundt Svalbard før i midten av juli, kanskje begynnelsen av august i de fleste år, ikke sant? Så det er en prosess som skjer hvert år, så det kan se veldig åpent ut i februar, men det lukker seg. Og de her som følte med da, så blir det sånne bølger, så når du får, jeg har sikkert med lavtrykk, hvordan lavtrykkene beveger seg og sånne ting, men du får sånne bølger hvor isen flyter inn mot Svalbard, og så får du litt nordavind igjen, nei, sønnavind, og så driver det litt ifra, så det er liksom om å gjøre å time det inn på en sånn bølge med is som driver sørover. Da. Jeg husker det var en del av de Nordpol-farene som beskrev det å komme seg på isen som å hoppe på en karusell i fart. Altså, ja. Det her er litt som å hoppe av karusellen i fart. Da. På en måte. så vi følte med og fikk veldig gode varsler. Og jeg måtte ta vare på en melding jeg fikk av... Vi hadde en som drev med... jobbet... i Frankrike med som jeg hadde, vi hadde også møtt på Tara, som hjelper oss, og han sendte melding. Hurry up, guys. Et eller annet sånt. Hurry up, guys. 24 hours. The ice will drift north again. Så den siste døgnet så var det bare å kjøre på. Ja. Og da gikk vi faktisk, hadde vi gått på i land på Martensøya i stedet for Fipsøya, så hadde vi kunnet gått på ski på land. Oi! Så det var egentlig veldig flott. Mm. Så vi padlet da de 500 meterne over til den her
500 meter over til Fipsøya, og, for der hadde vi satt litt depot. Mm. Så det var viktig for oss å komme dit. Den ligger litt nord for Martensøya, faktisk. Så da gikk vi dit, eller padlet dit. Og det var litt morsomt, for jeg spør Timo da, når vi går ut på den siste tynne isflaten, veldig fin å gå på. Så jeg, skal vi ta siste måltid på, da var det lunsjtid, skal vi ta siste måltid på isen? Så jeg, og da sier jeg Timo, nei, vi må komme oss i land. Mm. Og vi padler i land da, så det er noe som heter Trollsundet der oppe. Så vi hadde lyst til å padle oss inn der, og så inn i bukta hvor det ligger en liten hytte. Men da begynte det å blåse, altså. Nå var det sikkert litt sånn trakteffekt akkurat i det sundet der, men da begynte det å blåse, og vi klarte ikke å padle opp det sundet, så da padlet vi bare inn til land der. Og når vi sitter der og får helt vann i dragtekken vår, så forsvinner... så ser vi bare isen driver av gårde nordover, og liksom det var sikkert en kilometer eller to da, før vi... Ja, ikke sant? Ja. Og jeg klarte det kunne gått en 3-4-5 dager til før neste isbølge hadde kommet innover da. Mm. Mm. Så det var en bra timing. Ja. Hvordan var det å få landjorda under føttene her da? Nei, det var emosjonelt igjen. Jeg, ja. Definitivt. Det har gått over 50 dager på sjøis, og det var godt å... slå opp, eller campe uten at du var redd for at du skulle bevege deg hit eller dit. Eller, så det var veldig fint. Trenger ikke å være redd for at grunnen sprekker opp under teltet nå. Nei. Så det er, du hviler godt da. Ja. Og ble dere hentet der da, eller fortsatte dere videre et stykke? Nei, da tok vi oss en dag i, eller to i hytta der oppe. Så var planen nå. Paldet ned, men det var mye folk, vi skulle egentlig vært tilbake på jobb da, for på pole position. Så det var, vi hadde jo spurt om muligheten for å bli hentet. Mm. Det var flere av de her cruisebåtene som ville komme og hente oss. Og sånne ting, men da var vi kommet så langt, så jeg tenkte at da må vi bare fortsette. Mm. Da var egentlig tanken å padle ned i ned på østsiden av Spitsbergen og gå på ski over til Longbyen. Men når vi først satt der, så vi at det var jo bare dumt å egentlig padle ned på østsiden, for det ville vært mye lenger, og mye mer paddling egentlig. Så da, hvorfor ikke bare komme oss inn i Viddefjorden? Så da krysset vi over til Spitsbergen, og gikk over og kom ned i Viddefjorden i Mosebukta, og så padlet vi ned Viddefjorden, og gikk over Brenn der. Og ja, endte opp da i Pyramiden, og gikk da, padlet siste halvannet døgn inn til Longyearbyen. Det er ganske kult da. Ja, det var litt moro. Gått fra Nordpolen, og så ikke bare til Svalbard, men til Longyearbyen. Ja. Parkerte dere pulken utenfor barn og gikk inn og bestilte? Det ble faktisk en liten fest, ja. Vi prøvde ikke å si fra til noen at vi kom, da, men vi sluttet å sende meldingen hvor vi var de siste 4-5 dagene. Men det ble plukket opp, så det var en liten velkomstkomite i havna. Ja. Artig. Men når du kommer tilbake fra Nordpolen, altså... Jeg vet ikke om det er med ambisjon om et stille og rolig liv i Longyearbyen, men det går jo ikke sånn fryktelig lenge før det begynner å materialisere seg nye, store turmuligheter, da. Nei, det er bare å gå tilbake og jobbe litt. Mm. Og ja, gjennom den jobben hos Pole Position, så kom jeg i kontakt med... Og, som vi da også hjalp litt til med, han hadde en som heter Inge Kristoffersen. Mm. Og han hadde også en stor lidenskap for Polhavet egentlig, og utforskning av den som geofysiker. Og hadde via sitt liv til egentlig det. Og han hadde kommet på den ideen at ok, man kan fly rundt på Polhavet på våren, og man kan bruke ubåt og komme seg dit, og man kan bruke isbryter. Mm.
for å drive med forskning, men alt det her er veldig ressurskrevende og kostnadskrevende, så han hadde kommet på den ideen at hvorfor ikke bruke luftputebåt, som er like godt til vanns og til lands og i lufta med, ikke sant? Så det var et lite eventyr i seg selv. Men han, så han hadde gått med planer da, om å komme seg inn til et område hvor hverken dieseldrevne eller atomdrevne isbrytere egentlig klarer å komme seg inn i området nord for Kanada. Mm. Og det hadde han en drøm om å komme seg inn dit, for der drev de, amerikanerne hadde noen drivstasjoner der på 60-tallet, eller hvor de egentlig bosatte store isfjell. På 60- og 70-tallet holdt på med det i flere perioder der oppe, og hvor hans veileder, når han tok doktorad, hadde funnet et område som man ikke kunne forklare hvorfor det så ut som på sjøbunnen. Altså, de ville... og det eneste de to gutta der kunne komme på, det var at det må ha vært et meteorittslag eller en asteroide som hadde slått ned i Polhavet for noen millioner år siden. Så han var veldig grep på å komme og finne ut mer av det. Det var veldig dårlig datagrunnlag de hadde, så det var å komme seg dit. Så han hadde brukt sikkert 10 år for å utvikle denne ideen og skaffe seg finansiering til den luftputebåten for å komme seg dit. Jeg husker jeg leste om det, at det var på en måte for risikabelt til at et universitet egentlig ville stille seg bak det. Han selv var litt sånn på en måte oppgitt over at forskerne ville ha det alt for lunt og komfortabelt, og at ingen liksom var villig til å offre noe for dataene lenger. Ja, han hadde ganske sterke meninger om det. Mm. Han selv var vel et par og 70 allerede, faktisk, når han da tok kontakt med meg. Han hadde jo prøvd å få med noen andre forskere og eventuelt studenter, da, men det var som du sier, vanskelig for de etablerte institusjonene å si ok, det her er greit, du kan få med en doktoralstudent eller et eller annet. Så det var egentlig ingen av de akademikerne som ville være med. Og det var jo egentlig det Nansen også ville ha med flere forskere på fram. Det var ingen som ville. Den var opptatt med sitt sikkert. Og hadde ikke tid til å drive rundt i Polhavet. I hvert fall ikke på Nansen tid, kanskje 35 år da. Nei, og samtidig kanskje altså, det er også for så vidt greit å være ærlig på at det kommer jeg faktisk ikke til å takle. Ja, nei, det er sant det. Jeg skulle gjerne hatt resultatene og brukt tida, men jeg tror faktisk ikke jeg kommer til å fikse det der. Nei, altså det er ærlig. Så han fikk ikke takt han, så da måtte han jo se mot de som hadde vært der før kanskje da. Mm. Og erfaring derfra, og da kontaktet han meg og spurte om jeg hadde lyst til å være med på noe sånt. Så jeg måtte jo tenke meg litt om. Jeg følte vel egentlig at jeg hadde brukt nok tid der. Ja, hvor lenge var det snakk om? Nei, da var det snakk om i utgangspunktet at året skulle deles, at det ville ta et år, regner vi med. Det er ikke sånn at du bare kan starte opp en sånn luftputebåt og fyre av gården, det har jo ikke så god rekkevidde egentlig. Mm. Så det var jo snakk om å bli satt ut med isbryter og kanskje ta seg litt inn i området, eller drive over området. Altså etablere en stasjon og drive over området, men ha da mulighet for å kjøre litt rundt på isen. Samtidig som man har en sikker boplass som kan flyttes hvis når det er isbevegelse. Så det er mye, mye gode tanker rundt den plattformen der. Da. Mm. Ja. Ja, hvor lenge var du? Nei, ja, det var det du spurte om. Ja. Så det året skulle da, vi regnet med at det skulle ta et år. Eller han hadde vel kanskje også avsatt 18 måneder eller noe. Og jeg hadde da kontrakt i 6 måneder. Mm. Så fra vi reiser går i slutten av august til ut på vårparten i mars. Mm. Så ble du lenger enn det? Ja, det visste at det var ikke alt som var veldig så godt tilrettelagt som det var snakk om. Og det var vel egentlig ingen som kunne ingen som hadde sagt seg villig til å komme og avløse meg, og det var heller ingen
plan for å gjøre et mannskapsbytte da. Nei, selv om ja. Det er ikke den beste forhandlingsposisjonen du sitter i, eller? Neida, så, jeg må jo innrømme at når jeg først satt, når det kom ut i april, så hadde vi nok drevet fortere enn vi trodde, og vi ble jo heller ikke satt ut dit vi, vi kom jo ikke inn i området vi skulle forske på heller. Så det ble jo en sånn plan B. Men allikevel tror jeg vi klarte å skaffe ganske unike data. Men det ble en liten plan B og ble satt ut og drev over Lomonosov-ryggen en fjell, en underjordisk eller undersjøisk fjellkjede. Flere ganger og gjort, fikk gjort gode, tatt gode data over den. Og ikke minst over en rygg eller et grunt havparti nord for Grønland som heller ingen har, fått gjort ordentlig undersøkelse på. Så vi var egentlig ganske nære, poenget mitt er at vi var ganske nære Grønland når kontrakten min utløp da, så jeg var inne på tanken å gå til noe som heter Stasjon Nord da, og så og forlate skuta. Men jeg synes ikke det var helt riktig heller. Så da ble jeg værende. Kan du, altså, hvordan så denne luftbutebåten ut? Altså, hvordan var på en måte arbeids- og boligkvarter? Ja... Nei, kanskje noen av, lytterne har bodd i campingvogn. Så det er som å bo i en liten campingvogn. Selve båten er 13 meter lang, men det er jo i, ute. Så i inndørs er den kanskje 8 meter fra, helt fremme tilbake. Men på, der du kan stå, oppreist, så er den jo ikke mer enn en, 80 centimeter brei kanskje. Så har man da sittebriske på hver side, så man har egentlig noen litt trang gang å gå frem og tilbake i. Så det er relativt trangt. Ja. For moros skyld så hadde Yngve gjort sammenlignet med at hytta som Nansen Johansen hadde på Fronsoland, den var faktisk større i areal enn en luftbuddebåten var i der vi kunne stå i hvert fall. Ja, ok. Ja. Men hvordan tenker du, ikke sant? Altså, du skal da bo ekstremt tett på en person som er eldre enn deg, som du egentlig ikke kjenner fra før. Ja. Og du skal på en måte inn i et prosjekt som ikke er ditt. Ja. Hva tror du på en måte en sånn organisasjonspsykolog hadde sagt til deg hvis du hadde spurt om jobb? Ja, det var et godt spørsmål. det er definitivt, det var jo tyngre enn jeg hadde forestilt meg. Litt fordi jeg synes kanskje de forutsetningene som var lagt til grunn når jeg sa ja til det var ikke ble materialisert da, i og med at man ikke det ble et mannskapsbytte. Det var en del ting som var sagt på forhånd som ikke medførte riktighet og sånne ting som, som gjorde at man ble ganske frustrert eller mer enn frustrert, kan man si, underveis. Men det er ikke så... Man må jo bare ta det i seg og jobbe med det. Men i ettertid så burde jeg nok ha prøvd å sette meg mer inn i... hva... Ja, hva som var avklart på forhånd av logistikk og det her. Men hva slags oppgaver var det dere gjorde, vet du der? Nei, han... Yngve Kristoffersen er som sagt geofysiker og er opptatt av... hvordan jorda har blitt skapt og sånne ting. Så vi skjøt mye seismikk. Det vil si at for hver 25 meter båten beveger seg, altså driver, da går det av et skudd. Og når vi har god drift, så er det hvert andre minutt, kanskje, så går det et smell, og da rister hele båten. Ja. Og det er 24 timer i døgnet, da. Så du blir jo vant til det. Ja. Så det er også en ting man kunne ha planlagt annerledes, og satt en lyd. Det er egentlig en sånn luftkanon som går av. Så det er komprimert luft, og så går den av. Og det er det som er lydkilden, da. Så måler man jo tida. Det tar fra den treffer noe i,
på bunnen, og så kommer opp igjen, så måler man tida, og så kan si noe om ja, hvor godt den lyden penetrerer. Og, ja. Ja, så du kan si liksom både noe om dybden, men også om hva slags berggrunn du har under deg. Ja, riktig, og den lyden penetrerer, og lydbølgen penetrerer jo også ned i grunnen under, så man kan si noe om lagdelingen i sedimentene, da, kan du si, og hva man finner sikkert en kilometer eller to under sjøbunnen. Og, ja, selve sjøen over Polhavet er jo 4000 meter djup. Det er kanskje ikke så interessant akkurat i de her store bassengene imellom. Det er jo liksom ryggene vi prøver å kartlegge. Da. Men da ser man da litt inn i de her ryggene, hva de består av. Likevel enklere enn Nansen og gjengen som måtte skjøte sammen alt de hadde av tau for å få målt hvor djupt det var. Ja, helt klart, helt klart. Så du kan bruke det til dybdemåling også, selvfølgelig. Ja. Men hvordan er det liksom, og når du er, altså, å være så langt nord, så isolert, og på en måte observere det over tid? Det må, altså, reflekterer du over hvor unikt det du er med på er der og da? Ja, man gjør jo det. Jeg har, men kanskje i ettertid i hvert fall har jeg tenkt på våre nærmeste naboer, altså de nærmeste andre folka, det faktisk de som bor i romstasjonen. Det våre nærmeste naboer. Det? Det bare 400 kilometer unna, vet du, i hvert fall hvis man hadde siklet over Polhavet. Det ganske drøyt. Ja da. Når var det demra for deg? Ja, det tror jeg kanskje var etter at vi kom tilbake, men ja. Ja, det blir litt sånn som sånn band som på turné og spiller i Tromsø, amerikanske band, og finner ut at de aldri har vært nærmere hjemme i løpet av hele turnéen. Ja, ja ikke sant? Og dere som da var nærmest hverandre, da, har jo egentlig ikke så forskjellig tilværelse. Nei, det er sant. Ja. Romstasjonen, og ikke sant, hvis du tar det tilbake til Nansen og gjengen nå, så det er... Ja. Jeg har jo forstått at når de tenker på sånn veldig langvarige romferder, så henter de vel også litt sånn kunnskap fra sånn polarstasjoner, og fordi det er såpass beslektet. Det er veldig vanlig å bli forsket på, ja, når man er på sånne plasser. Nå ble vi ikke det på luftspudebåten, men på Tara så var det interesse for å se hvordan det gikk med 8 eller 10 stykker som var isolert i Polhavet over lengre tid, og hun som var lege ombord, hun var med på et forskningsprosjekt der, hvor vi ble målt og analysert hver uke. Da. Og det var i forbindelse med en romferd til Mars, for eksempel. Ja, hvordan gikk det med dere? Nei, det gikk jo bra. Det går jo bra, man klarer seg. Ja. Men når dere etter hvert begynte å komme ut, da, altså, hvordan er det når du begynner å nærme deg et sted hvor du kan bli plukket opp? Altså, jeg har jo liksom lagt merke til at når du er på tur, så deles det på en måte i en sånn tidlig del hvor du vender deg til å være der du er, og så har du en sånn midtdel hvor du på en måte er der du er og egentlig er ganske komfortabel med det. Ja. Og så kommer den delen på slutten hvor du begynner å egentlig vente på at det skal være over, og jo lenger turen er, jo lenger er de delene i hver ende. Altså, hvor lenge sitter du der på en måte og tripper om nå kunne jeg godt tenkt meg å dratt igjen? Ja, det er morsomt det du sier der. Det er, jeg kan ta det fra Tara-turen først. Da var det liksom sånn, da var vi veldig isdrift, ikke sant? Og alle som driver med forskning på polisen var jo skulle fortelle oss når vi skulle være ferdige å drive gjennom og komme ut i åpent vann, ikke sant? Og det startet jo med allerede at når vi i løpet av sommeren, når folk skulle bestemme seg om de ville ut i oktober eller ikke, så ble det liksom sagt, ja, dere kommer jo bare til å, kanskje vi bare skal avlyse denne mannskapsbytte på høsten, og, for vi kommer til å være ute i slutten av november, begynnelsen av desember, ikke sant? Og vi driver, og kanskje, men jeg tror de, ja, noen da bestemte seg for å bli, og tenkte at de var i hvert fall hjemme til jul. Men sånn blir det jo ikke. Nei. Og ja, det tok jo i hvert fall 2 eller 3 måneder lenger enn det vi trodde den gangen. Samme, jeg var jo også på en mosaikk. Samme der også, det er liksom, folk blir så mentalt forberedt på å komme seg ut til en viss dato, og hvis det går over den datoen der,
så synker stemningen betraktelig, altså. Et lite tips til de som skal organisere sånne ekspedisjoner senere, og kanskje da å ikke begynne å formidle alt for mye om når man regner med at det her skal være over. Definitivt opp på tara. Jeg begynte å lage regnestykker for litt for moros skyld, og satt opp ganske avanserte formler for når vi skulle komme oss ut, og prøvde å gjette på det her, og liksom satt opp i forhold til andre drivbøyer og sånne ting som var satt ut i året før og tidligere, for å se på hastigheter. Og, men det er så å si umulig å si noe om det. Det er liksom, i hvert fall ikke på sånn ukes eller nesten måneds nøyaktighet. Plutselig får du to uker med nordavind eller et lavtrykk går hvor det ikke skal gå, så blir det 2-3 uker forsinkelse. Ja, altså hvis du kanskje også på en måte da blir drivet over i et område som på en måte hvor ting opererer. Definitivt, og akkurat det som skjedde på Tara, da var vi jo i god fart på østsida av Framstredet, og hvor iskanten går veldig langt nord. Men så plutselig hadde vi en uke med sterk østavind, og drev over i den her Øst-Grønlandstrømmen, hvor vi da ble værende i sikkert i 5-6 uker lenger enn det antatt, bare på grunn av den været vi hadde den uka. Men litt sånn trippende stemning ombord etter hvert som man nærmer seg. Det blir jo det, og det skjedde jo på luftputebåten. Men da har man på en måte rutinen og vet at det er ikke noe. Det er ikke noe å hisse opp hvor det skjer. Du kommer ut når du kommer ut, da. Men jeg ser det også når jeg reiser til Antarktis nå. Hvis det blir en ukes forsinkelse på vei hjem på grunn av vær, eller sånn, man får ikke fly og sånne ting. Stemningen blir annerledes. Han gjør det. Ja, jeg var på, fikk lov å dra til Jan Main og besøke en kompis der, og da var det dårlige værmeldinger når flyet skulle komme og hente oss. Ja. Og da, vi krysset fingre. Det de ikke visste var at jeg satt og krysset fingre for at flyet ikke skulle komme ned, for jeg ville jo gjerne være noen dager til. Ja, sant. Så, men når vi nå er på Frammuseet, altså, hva tenker du er på en måte likhetene og forskjellene mellom dine opplevelser med å drive over Polhavet og dem som de hadde på Fram? Ja, det er jo selvfølgelig at vi har jo mye. Selv om det er en viss uvisshet i det vi gjør, så er det jo, vi vet jo med pluss minus et par måneder i hvert fall hvor lang tid ting vil ta. Kommunikasjonen er helt annerledes. Vi vet hvor vi er. Ja, det var god til å navigere når de hadde alt ombord på framme. Men vi vet i hvert fall, vi vet i hvert fall hvordan landet rundt oss ser ut, og det er liksom ikke noe usikkerhet med geografien, da, kan du si. Nei. Ja, vi vet hvordan havet oppfører seg til en viss grad, altså hvordan isen beveger seg. Så det er, vi er jo mye mer kunnskap om akkurat det, som gjør usikkerheten mye, mye mindre, da, kan du si. Hvordan tror du liksom muligheten til kommunikasjon hjem påvirker det? Nei, jeg tror det er. Nå har jeg liksom, du på sånne turer får du ofte tildelt et visst antall minutter, da, og sånne ting. Det er dyrt å ringe, eller hva i hvert fall. Så, men jeg har aldri brukt liksom tida mi helt ut, så nei, det er jo greit å kunne prate med folk og vite hvis det er ting som ikke er som det skal hjemme, men det er betryggende, det er klart, og man vet også at det finnes teknologi som uansett hvor man er i verden, kan man bli hentet. Hvis man har nok penger og har nok, og litt rann tid, i hvert fall, la oss si på en uke eller to, så kan man bli hentet hvor som helst i verden. Så det er jo en helt annen trygghet vi har i våre dager enn på den tiden. Ja. Hvordan du tror du ville takle en sånn vinter som Nansen og Johansen da? Kom i land på Frans Josef Land og stå der med det du hadde i kajaken? Nei, det er helt ubegriplig.
De hadde jo på en måte sin kompetanse med å gå på jakt og drive fangst, hvor Nansen har trent på det, både på Grønland og men også i løpet av turene sine. Så det klart, de hadde jo en annen erfaring med det å leve av hvor de kom. Og Nansen hadde jo flere andre måter, tenkt over om ganske mange måter hvordan han kunne skaffe seg næring i selve Polhavet også, hvor det mindre dyrliv. Men det ja. Det en bra overlevelseshistorie. Ja, nei, det helt... Det på den måten kan ikke noen ting sammenlignes. Vi har jo med alt av våre moderne behageligheter på sånne lengre turer. Vi tørre, vi liksom der... Ja, jeg tror ikke det kan sammenlignes. Alt av utstyr lettere. Ja. Men videre da, du har jo blitt en sånn polarnomade, lov å si det. Ja, jeg har brukt tid, både litt tid i sør og mye tid i nord. Så nei, han vet jo aldri helt hvor den skal havne. Jeg har ikke noen konkrete planer. Jeg driver og freelancer litt, blir kontaktet litt her og der om forskjellige jobber i nord. Så får han bare se hva som dukker opp. Jeg hadde jo fast jobb på universitetssenteret på Svalbard i over 5 år. Og det var en fin tid, men jeg ble egentlig litt lei. Så da tenkte jeg at da skulle jeg freelance litt og ha litt bedre tid for meg selv, men det har ikke blitt noe bedre tid. Det har blitt sånn at det har bare vært et år nå, da, men det har blitt sånn at du tar en kontrakt her, og så... Ja, har du 3 dager imellom, så hopper du på neste jobb. Hvis noen foreslår en ny drift over Polhavet, er du med? Ja, under rette forutsetning med definitivt med et fornuftig opplegg og sånne ting, så tror jeg det hadde vært gøy det. Ja. Det er ikke et område på jorda du har blitt mett på? Nei, absolutt ikke. Et Ja. Er det nettopp den omskifteligheten som gjør at på en måte, mange av de som drar dit aldri får nok? Ja, jeg tror det. Det er kanskje ikke så mange som har fått være med på å se Polhavet i alle årstider og sånne ting. Men det, ja, det er liksom hver årstid har sin sjarm. Mørket, ja, med sine fine lysskiftninger. Du går bare og venter på neste fullmåned. Så kommer du til våren, alt smelter opp, og det blir mer bevegelsesdynamikk. Mye fugle passerer over, eller man ser litt mer fugleliv. Litt også avhengig av selvfølgelig hvor på i Polhavet du på det tidspunktet. Så kommer sommeren, hvor det har masse med smeltevannsdammer, ikke sant, og man går litt rundt og være forsiktig på ikke tråkke gjennom isen, så kommer høsten og ting fryser over igjen. Det er mørkt. Så det er liksom, det er noe flott hver årstid. Og tida går forbausende fort når man først kommer seg gårde. Ja. Men det er jo på en måte noe man på en helt annen sånn dimensjon, og som vi har sånn merket sånn når man tar med seg små barn og flytter inn på et tømmerkøy i Pasvik, og har satt av sånn 2-3 uker til det, så de 2 første dagene så tenker man at ja, verden det her, hva skal vi ta oss det her så lenge? Ja. Og så kommer du liksom inn i den tralten hvor det er å gå en skitur og ta i bastu, og altså på en måte de her tingene som du faktisk begynner å fylle dagene med, bare begynner å gå av seg selv, og så ser du ikke helt hvor tida blei av. Nei, man gjør ikke det. Så mange folk jeg prater med, ja, du har jo tatt med masse bøker og ja, liksom filmer og sånne ting. Men altså, dagene blir fylt med daglige gjøremål. Jeg får jo lest noen bøker på sånne turer, men det er ikke sånn at du, nei, nå har jeg ikke noe å gjøre, nå må jeg sette meg og lese. Nei, sånn at, nei, nå må jeg lese litt for å ha litt tid for meg selv, egentlig. Ja, leste du polarlitteratur, eller leste du noe helt annet? Nei, det er begge deler, ja. Det var veldig fint å treffes og prate med deg, Audun Tolfsen.
vi klarte å finne et... Du har stått på lista mi omtrent siden episode 1. Nå har vi passert 200. Så. Ah, ja. Ja, det var hyggelig. Ja. Jeg bruker jo alltid å avslutte med å spørre gjesten om hvor ville du vært akkurat nå hvis du kunne fått valgt helt fritt uten å ta hensyn til praktikaliteter? Ja, det var et godt spørsmål. Jeg faktisk ikke så avhengig av hvor jeg heller mer hvem jeg sammen, tror jeg. Og hvem du gjør ting sammen som viktig. Men nei, akkurat nå så tror jeg hadde lyst til å være tilbake på Svalbard, for jeg har ikke vært der på et par måneder. Og det dit du skal ganske snart? Ja, det blir vel der ja, i løpet av helgen. Ja, det jo ikke det verste. Nei da, det blir bra det. Når man ordner livet sitt sånn at man... skal dit man aller helst ville være. Ja, ja. Det bra. Tusen takk igjen. Ja, det var hyggelig. Jeg takker også min kommersielle samarbeidspartner, Barents Outdoor. Og så takker jeg alle I det digitale turlaget på Patreon. Ikke minst dem som har kommet nye til I det siste. Dere veldig viktig for at den podcasten her fortsatt kan eksistere. Jeg nevner også at podcasten Uteliv til stede på Camp Villmark som går av stabelen på Nova Spektrum på Lillestrøm fra 15. til 17. mars. Det blir flere live podcaster, og som de siste årene så blir jeg en del av en liten pop-up bokhandel sammen med andre skrivende friluftsfolk. Merk at alle ekspedisjonsmakere I det digitale turlaget på Patreon får tilbud om gratis helgepass til denne messa. Du finner link til Camp Villmark I episodeinfo. Da skal vi ut I snøværet som begynner å dekke fram museet. Det kommer en ny utgave av podcasten Uteliv om en uke. Og inntil da så sier vi rett og slett, ha det bra!